Velkommen til intergalaktisk andakt med Atlantis nærradio. Dette er pastor Olon Helmer for Melkeveien prestegjeld. Vår kjærest av spiralgalakse. Med oss i studio har vi også paven av universet, Nora Brillianticus. Hei, hei. Temaet for denne høystemte sendingen er harmoni mellom skapninger fra ulike stjernetegn. Om du er født på en blå, grønn, gul, rød, lilla eller purpurfarget planet, er vi alle likeverdige i kirken av Atlantis. Universet har takhøyde. Det er rom for oss alle. En uendelighet av religioner i det uendelige verdensaltet fokuserer på at alle skal være som deg, ellers er det noe galt med dem. Men sannheten er at man må se litt stort på det. Ta ting med en klype salt. Det er ikke så lett å leve. Gjør ting enkelt og tenk praktisk. Hjelp de fattige hvis du kan. Ja. Med disse ord setter vi over til de enkelte menigheter i de enkelte stjernetegn. Og husk, ta det med ro. Ro egget.